Du, jeg har spurt veldig mange som følger Jesus og som ønsker å være kristne, om hva de trenger i hverdagen for at troen deres ikke skal bli borte. Det kan jo skje veldig mye i livet, og så plutselig så blir troen borte. Eller den dør bort, kanskje i løpet av mange år. Og da er det sånn at folk sier at det er fem ting de trenger. Enten en gang i uka, eller en gang om dagen, eller en gang i år, eller en gang i måneden. I hvert fall sånne pulsslag, da, som de trenger for at troen skal bli, ikke bare værende, men skal vokse og bli sterkere. Og folk sier at de trenger Bibelen. Så de trenger å rett og slett enten høre fra Bibelen, noen forteller, eller en lydbok, eller lese i Bibelen. Det er ganske viktig. Noen gjør det hver dag, andre kanskje en gang i uka. Men at det i hvert fall er et fast pulsslag innimellom, at man leser litt. Og neste så sier de at de trenger bønn. De trenger å snakke med Jesus. Enten alene, eller sammen med andre mennesker. Og så sier folk at de trenger å være sammen med andre som tror på Jesus. Ikke bare sin egen familie, kanskje, hvis det er flere i familien som tror på Jesus, men også på en måte den utvidede familien, kirka. Og noen ganger så samles man kanskje i hjemmene til hverandre, eller man kommer sammen i kirka. Så sier folk, det må jeg enten en gang i uka eller to. Så trenger jeg å treffe de andre kristne for å ha det fellesskapet. Og så sier folk at de trenger å kunne ha en oppgave i livet som de kan gjøre for Gud, som de kan gjøre for Jesus i hverdagen sin. Enten ut fra kirka, eller bare ut fra det fellesskapet de har med Jesus. Og Bibelen sier at vi har fått en del sånne evner og gaver i naturgaver, og noe som Bibelen kan få nådegaver, som du får i en sånn pakke, som en fødselsgave på en måte, når du blir en kristen. Og det er Den hellige ånden som gir de gavene. Og det å få brukt de gavene til å hjelpe andre mennesker og ha en plass, en betydning, det sier folk at det trenger de. Og det siste folk sier er at de må ha musikk. Musikk som enten handler om Jesus og troen. Noen kaller det for lovsang, andre kaller det... Jeg er jo glad i rock'n'roll, og det finnes musikk i alle slags fasonger og farger om Jesus, som enten er om han eller til han. Folk sier, jeg må høre på det, enten i bilen eller hjemme, eller som jeg har på litt musikk, det bygger troen min opp. Så hvis dere som voksne i et hjem har bestemt dere for å invitere Jesus hjem til dere, han skal bo der, så kan du huske på de fem pulsslagene, at det er kanskje ting som er viktig for dere å trykke på, og holde i livet, sånn at ikke troen som dere nå på en måte har fått tak i og begynt å ha hjemme hos dere, blir borte, eller dør bort med tida. Så Jesus er alltid der på tilbudssida. Han har banket på, dere har lukket opp, han har kommet inn. Og for å holde liv i det her relasjonen, fellesskapet som dette er, for tro er ikke noe vi får til, men tro er å pleie en relasjon. Så tenk på at det som hjertet ditt slår og holder deg i livet, så må på en måte troshjertet også slå og holde dere i livet og troen deres i livet. Og da har du Bibelen, du har bønnene, du har fellesskapet med de andre, og du har en tjeneste, en oppgave, og du har musikk. Og så vil jeg anbefale deg å ta kontakt med oss, eller ta kontakt med noen kristne venner som dere har, hvis dere kjenner at dere trenger hjelp til å komme i gang med disse pulsslagene. Det er sikkert noen som kan stå der og være med, og stå sammen med dere, for det beste er å ikke stå alene, men å ha venner rundt seg som hjelper. Så lykke til! Gratulerer med at Jesus har flyttet hjem til dere, og lykke til med veien videre.